I Trulsteinvik, jeg har skvandret bort minner. Ulsteinvik! Vi skal nettopp til Ulsteinvik. Og vi gleder oss. På det digge hotellet som i samme sted som der vi skal ha show. Jeg elsker å bo der. Det er det beste som finnes. Og dasse ned, vet du. Og så går vi og skammer oss. Og du sitter i salen 28. januar og tenker... Hva er det der du driver på og stremper også? Og vi sier ja, det det vi sånn akkurat det. Driver med. Og vi beklager Marte Seide. Du skal ta deg et glass vin, lene deg tilbake og hygge deg i bygda du kommer fra. For vi kommer også fra en bygd som heter Iran. Ja, og der har det ikke skammet seg sånn. Oslo. Ja. Men vi skal til dere 28. januar, og det gleder vi oss til.